Da har starten gått for Nordland Offshore Race 2014. Alle kom seg godt av gårde, og vi unngikk 20 starter, selv om noen av båtene var close på. Vi ser Victoria rett i bildet. Båten som vant i fjor, X27-foter, kom godt av gårde. Og de andre følger hakk i hæl. De skal nå frem og utgjøre det trange sundet som ligger foran oss. I strålende vær går de utover nå for fulle seil, og vi ønsker lykke til og god seilas.